Leksjon 1. Språkbidrag. Gresk har vært ganske stor i sine bidrag til det engelske språket, men andre språk har også bidratt med mange ord. Det er så sant. Det er fascinerende hvordan språk utvikler seg og låner fra hverandre over tid. Ja, mange vanlige engelske ord har røtter i latin, fransk og til og med arabisk. Nøyaktig. Det viser sammenhengen mellom kulturer gjennom historien. Jeg tror å lære om disse opprinnelsene kan berike vår forståelse av språket som helhet. Absolutt. Det er som å avdekke skjulte historier bak ordene vi bruker hver dag. La oss utforske noen eksempler på lånte ord og deres fascinerende historie. Det vil jeg gjerne. Det blir interessant å se hvordan språk gjenspeiler kulturelle utvekslinger. Jeg er spent på å dykke ned i denne språklige reisen. Leksjon 2. Fotballkarriereovergang. Etter sin strålende fotballkarriere våget han seg til skuespill og TV-kommentarer, noe som var litt av en overgang. Ja, det er fascinerende å se idrettsutøvere ta sin berømmelse i nye retninger, spesielt innen underholdning. Men da han ble siktet i juni 1994, endret det offentlig oppfatning dramatisk. Absolutt. Slike hendelser kan drastisk endre hvordan fansen ser på idolene sine. Det fremhever virkelig kompleksiteten til kjendis og hvordan et øyeblikk kan endre en karriere. Ja, og det er en påminnelse om at offentlige personer fortsatt er mennesker og kan møte alvorlige utfordringer. La oss utforske mer om reisen hans og hvordan han klarte å navigere disse opp- og nedturene. Det høres ut som en verdifull diskusjon. Å forstå disse fortellingene kan lære oss mye. Jeg ser frem til å dykke dypere inn i dette emnet. Leksjon 3. Tillit til teknologi. Har du noen merker i tankene du stoler på for elektronikk? Ja, jeg har en tendens til å holde meg til selskaper som har et solid rykte for kvalitet og kundeservice. Det høres lurt ut. Det er viktig å velge merker kjent for pålitelighet, spesielt for teknologiske produkter. Absolutt. Jeg sjekker alltid anmeldelser og vurderinger før jeg kjøper for å sikre at jeg får det beste. Jeg er enig. Det er så nyttig å høre fra andre kunder om deres erfaringer med spesifikke produkter. I tillegg tilbyr noen merker garantier, som kan gi trygghet i tilfelle noe går galt. Ja, en god garanti kan utgjøre hele forskjellen, spesielt med dyr elektronikk. La oss sette sammen en liste over pålitelige merker og produkter før vi går og handler. Det er en god idé. Å være informert vil hjelpe oss å ta smarte valg. Leksjon 4. Fremgang på våpen. Når det gjelder disse våpnene, er vi glade for å se at det har blitt gjort noen reelle fremskritt de siste årene. Ja, fremskritt innen teknologi har ført til bedre sikkerhetstiltak og mer effektive design. Absolutt. Det er avgjørende at vi fokuserer på innovasjon samtidig som vi vurderer etiske implikasjoner. Jeg er enig. Ansvarlig utvikling av våpen er avgjørende for å sikre fred og sikkerhet. Ja, og det er viktig å ha diskusjoner om virkningen av disse teknologiene på samfunnet. Definitivt. La oss utforske hvordan disse fremskrittene kan balanseres med behovet for sikkerhet og etiske hensyn.
Jeg er spent på å fordype meg i dette komplekse temaet. Jeg også. Å forstå disse problemene vil hjelpe oss med å engasjere oss i meningsfulle samtaler. Våre diskusjoner kan bidra til bevissthet og informert beslutningstaking. Leksjon 5. Tilpasning til behov. Hvordan møter vi disse behovene samtidig som vi tilpasser produktene og tjenestene våre for å passe markedet? Det er et kritisk spørsmål. Å forstå kundenes behov er avgjørende for vellykkede forretningsstrategier. Absolutt. Vi må lytte til tilbakemeldinger og være fleksible i vår tilnærming til innovasjon. Ja, tilpasning til skiftende krav kan skille oss fra konkurrentene. Nøyaktig. Det handler om å være proaktiv og forutse trender før de dukker opp fullt ut. Jeg er enig. Å holde fingeren på pulsen på markedet sikrer at vi holder oss relevante. La oss brainstorme hvordan vi kan forbedre tilbudene våre for bedre å betjene kundene våre. Det høres ut som en god idé. Å samarbeide om dette vil føre til mer kreative løsninger. Jeg gleder meg til å se hva vi kan finne på sammen. Leksjon 6. Planlegge en tur. Planlegger du en tur snart? Jeg er nysgjerrig på reiseplanene dine. Ja, jeg skal på backpacking i Europa, og jeg er veldig spent på det. Det høres fantastisk ut. Europa har så mye å tilby når det gjelder kultur og eventyr. Absolutt. Jeg gleder meg til å utforske nye byer og møte interessante mennesker underveis. Når planlegger du å reise? Det er alltid greit å ha en tidslinje for pakking og forberedelser. Jeg planlegger å reise neste måned, så jeg har litt tid til å ordne alt. Det er smart. Det vil gi deg god tid til å undersøke reisemål og planlegge reiseruten din. Ja, og jeg vil sørge for at jeg pakker lett, men også har alt jeg trenger på reisen. La oss gå gjennom pakkelisten din sammen for å sikre at du ikke glemmer noe viktig. Leksjon 7. Bestilling av fly. Hei, er kjæledyr tillatt på denne flyturen? Jeg vil være sikker på at jeg kan ta med den lille hunden min. Ja, små kjæledyr er tillatt i hytta, noe som er gode nyheter for reisende som oss. Det er fantastisk. Jeg ville føle meg mye bedre å vite at min pelskledde venn kan være med meg under flyturen. Absolutt. Det er mye mer trøstende å ha dem i nærheten i stedet for å la dem være hjemme eller i en kennel. Jeg er enig. Jeg må sjekke de spesifikke kravene for å ta med hunden min, som størrelsen på bæren. Ja, det er viktig. Hvert flyselskap har sine egne regler, så det er godt å være forberedt. Jeg skal også sørge for å pakke noen av favorittlekene hans for å holde ham rolig under reisen. Det er en smart idé. Kjente gjenstander kan virkelig bidra til å lette deres angst i nye situasjoner. Jeg ser frem til å dele denne reiseopplevelsen med kjæledyret mitt. Leksjon 8. Fiksjon og mystikk. Jeg elsker skjønnlitteratur og mysterieromaner. De tar meg virkelig med inn i en annen verden. Det er fantastisk. Det er noe magisk med å rømme inn i en god bok fylt med spenning og intriger. Absolutt. Jeg opplever at å fordype meg i en annen historie hjelper meg å slappe av. Ja, og vendingene i et mysterium kan holde deg på kanten av setet.
Nøyaktig. Jeg liker å prøve å gjette utfallet før jeg når slutten av boken. Det er alltid morsomt å se om instinktene dine var riktige, eller om forfatteren overrasker deg. Jeg er enig. La oss dele noen av favorittitlene våre med hverandre. Jeg er alltid på utkikk etter nye anbefalinger. Det høres flott ut. Jeg vil gjerne høre om bøkene som har fengslet deg nylig. Jeg gleder meg til å bytte ut listene våre og oppdage nye forfattere sammen. Leksjon 9. Halloven moro. Den voksne som åpner døren later som om han er redd og legger så godteribiter i hvert barns åpne pose. Det høres ut som en morsom Halloween-tradisjon. Det legger til et overraskelsesmoment for barna. Ja, jeg tror det er en fin måte å engasjere seg i samfunnet og gjøre opplevelsen minneverdig. Absolutt. Spenningen i barnas ansikter når de mottar godteri er uvurderlig. Jeg er enig. Det er de små øyeblikkene som skaper varige minner for dem. I tillegg viser det hvor mye moro voksne kan ha det under Halloween også. Nøyaktig. Alle får være med på festlighetene og dele en latter. La oss sørge for å få noen kreative kostymer til neste Halloween for å holde ånden i live. Jeg er spent på det. Det blir en fantastisk måte å feire sammen på. Leksjon 10. Økonomiske utfordringer. Jeg har ikke råd til en ny bil eller datamaskin til ham akkurat nå. Det har vært vanskelig å administrere utgifter. Jeg forstår fullt ut. Økonomiske begrensninger kan virkelig begrense våre alternativer. Jeg så på ham i helgen, og han så ut til å slite med det gamle utstyret han har. Det er frustrerende. Det er vanskelig å se noen du bryr deg og montere utdatert teknologi. Ja, og jeg skulle ønske jeg kunne hjelpe ham mer, men jeg må prioritere mine egne utgifter akkurat nå. Jeg skjønner det. Kanskje det er noen rimelige alternativer dere kan utforske sammen? Det er en god idé. Å se på brukte alternativer kan være en løsning. Absolutt. Noen ganger er brukte ting like bra og kan spare mye penger. La oss brainstorme noen alternativer som kan fungere for ham uten å bryte banken. Leksjon 11. Lån en bærbar datamaskin. Kan du låne meg den bærbare datamaskinen i noen timer? Jeg har noe presserende arbeid å fullføre. Selvfølgelig. Men hva har du tenkt å gjøre med det? Jeg må fullføre en presentasjon for et kommende møte, og datamaskinen min fungerer. Jeg forstår. Bare sørg for å lagre alt riktig og returnere det så snart det er ferdig. Absolutt. Jeg tar godt vare på den og sørger for at den kommer tilbake til deg raskt. Takk. Jeg setter pris på at du tar ansvar for tingene mine. Ikke noe problem. Jeg skal sørge for å holde den i perfekt stand mens jeg bruker den. Stor. Bare gi meg beskjed hvis du trenger hjelp med presentasjonen. Jeg vil. Dine innspill er alltid verdifulle. Leksjon 12. Landsbyliv. Tempoet i landsbylivet er så forskjellig fra byen. Det er utrolig fredelig og avslappet. Jeg er enig. Det er en viss sjarm til det enkle livet i en landsby. Ja, folk liker også å tilbringe ferien i nærheten av innsjøene som ligger like ved.
Det høres deilig ut. Å være ved vannet kan være så avslappende og forringende. Nøyaktig. Det er et perfekt sted for å fiske, bade eller bare nyte naturen. Jeg tror de stille øyeblikkene som tilbringes ved innsjøen kan skape vakre minner. Sikkert. La oss planlegge en helgetur til en landsby ved en innsjø snart. Det vil jeg gjerne. Det ville vært en fantastisk flukt fra bylivets kjas og mas. Jeg kan allerede se for meg at vi nyter stillheten og frisk luft. Leksjon 13. Reisefrustrasjoner. Det er veldig frustrerende. Rapporterte du det til flyselskapet om ditt forsinkede fly? Ja, det gjorde jeg, men de virket overveldet av klager og kunne ikke gi mye hjelp. Det er skuffende. Det er tøft når du trenger hjelp og personalet er tynt. Absolutt. Jeg håper på en rask løsning, men det ble en lang ventetid. Jeg kan tenke meg. Flyselskaper bør ha bedre systemer for å håndtere forsinkelser. Ja, det ville gjøre opplevelsen så mye jevnere for alle involverte. La oss håpe de tilbyr kompensasjon for lange forsinkelser, men noen ganger er det ikke verdt bryet. Nøyaktig. Det kan være mer trøbbel enn det er verdt å jage etter det de tilbyr. Jeg tror det er viktig å holde seg rolig og tålmodig, selv i disse frustrerende situasjonene. Leksjon 14. Fotohistorie. Til slutt gjorde fremskritt innen fotografering denne typen trykking foreldet. I 1906 stengte firmaet Currier og Ives. Det er interessant. Det er fascinerende å se hvordan teknologi kan endre hele bransjer. Absolutt. Utviklingen av fotografi forandret måten vi fanger og deler bilder. Ja, og det gjenspeiler de bredere endringene i samfunnet og kulturen i løpet av den tiden. Nøyaktig. La oss utforske mer om hvordan disse fremskrittene påvirket kunst og kommunikasjon. Det vil jeg gjerne. Å forstå historien bak disse endringene kan gi verdifull innsikt. Det er utrolig å tenke på hvor langt vi har kommet siden en gang. Ja, og det er spennende å se hva fremtiden bringer for fotografi og visuell kunst. La oss dykke dypere inn i dette emnet og avdekke mer om dets betydning. Leksjon 15. Rideeventyr. Hvilke aktiviteter er du interessert i? Jeg vil gjerne ri og utforske naturen på hesteriggen. Det høres fantastisk ut. Å ri gjennom landskapet kan være en så spennende opplevelse. Absolutt. Det er en fin måte å få kontakt med naturen og nyte naturen. Ja, og det lar deg se landskapet fra et annet perspektiv. Jeg kan forestille meg hvor fredelig det ville være å sykle langs stier omgitt av trær og dyreliv. Nøyaktig. Det ville vært en fantastisk flukt fra hverdagen. La oss se etter lokale staller som tilbyr gødede turer. Det blir et eventyr å huske. Jeg er alt for det. Jeg gleder meg til å sale opp og gå løypene sammen. Det kommer til å bli en så morsom opplevelse. Leksjon 16. Reiseplaner. Hei, jeg har tenkt på å ta en tur i år. Det ville vært en utrolig opplevelse. Det høres spennende ut.
Å reise kan være en så tilfredsstillende måte å utforske nye kulturer og møte nye mennesker. Absolutt. Jeg har alltid ønsket å fordype meg i forskjellige miljøer og se hvordan andre lever. Ja, og det kan virkelig utvide perspektivet ditt på livet. Hvilke destinasjoner tenker du på? Jeg vurderer steder i Europa, spesielt siden det er så mye historie og skjønnhet å utforske. Det er et fantastisk valg. Hvert land har sin egen unike sjarm og attraksjoner. Nøyaktig. Jeg tror det ville være fantastisk å besøke ikoniske landemerker og prøve autentisk lokal mat. Ja, å ha en godt planlagt reiserute kan hjelpe deg med å få mest mulig ut av tiden din der. La oss begynne å kartlegge noen ideer sammen. Det blir moro å planlegge dette eventyret. Leksjon 17, Shakespeares arv. Visste du at Shakespeare døde i år 1616, men hans skrifter er fortsatt populære i dag? Ja, det er fascinerende hvordan arbeidet hans har bestått tidens tann og fortsetter å gi gjenklang hos folk. Absolutt. Hans skuespill og sonetter fanger opp universelle temaer som fortsatt er aktuelle i livene våre. Jeg er enig. Dybden i karakterene hans og kompleksiteten i plottene hans er tidløse. Nøyaktig. Det er utrolig hvordan han kunne utforske menneskelige følelser så dypt. Og hans innflytelse på det engelske språket er monumental. Mange frasier vi bruker i dag stammer fra hans verk. Ja, det er utrolig å tenke på hvordan en person kan forme et språk og en kultur så betydelig. La oss dykke dypere inn i noen av hans mindre kjente verk og se hvilke edelstener vi kan finne. Det høres ut som en god idé. Jeg er spent på å finne ut mer om hans litterære bidrag. Leksjon 18, Fremgang i helse. Fremgang i å opprettholde en sunn livsstil er motiverende. Har du gjort noen endringer i kostholdet ditt nylig? Ja, jeg har begynt å inkludere mer frukt og grønnsaker i måltidene mine, og jeg føler meg bra. Det er fantastisk. Å spise et balansert kosthold kan virkelig øke energinivået og det generelle velværet. Absolutt. Jeg har lagt merke til at jeg har mer utholdenhet i løpet av dagen, noe som er en fin forandring. Jeg synes det er flott at du fokuserer på ernæring. Det er en så viktig del av en sunn livsstil. Ja, og jeg prøver også å holde meg hydrert, noe jeg tror er like viktig. Definitivt. Vann spiller en avgjørende rolle for å opprettholde energien vår og hjelpe kroppen til å fungere ordentlig. La oss fortsette å støtte hverandre i våre helsereiser, det gjør det lettere å holde seg på sporet. Jeg er alt for det. Sammen kan vi motivere hverandre til å ta sunnere valg. Leksjon 19, Kulturell forståelse. Det er viktig å fremme åpenhet fra myndighetene om sivile rettigheter og menneskerettigheter. Vi tror på en enkelt grunnleggende idé. Absolutt. Å fremme likeverd og respekt for alle individer er avgjørende for et blomstrende samfunn. Ja, og det er avgjørende at alle føler at rettighetene deres er beskyttet og verdsatt. Jeg er enig. Å forstå ulike kulturelle perspektiver kan føre til større empati og samarbeid. Nøyaktig. Vi bør oppmuntre til dialog mellom ulike grupper for å styrke samfunnet vårt. Ja, og det er viktig å lytte til stemmene som har blitt historisk marginalisert.
La oss utforske måter vi kan gå inn for disse rettighetene i lokalsamfunnet vårt. Det høres ut som en flott plan. Sammen kan vi ha en positiv innvirkning. Jeg er spent på å se hvordan vi kan bidra til meningsfull endring. Leksjon 20. Kreativ oppsikling. Ja, jeg elsker å transformere gamle gjenstander til noe nytt og nyttig. Det er en så givende prosess. Det er fantastisk. Oppsikling hjelper ikke bare miljøet, men vekker også kreativitet. Absolutt. Det er fascinerende å se hvordan litt fantasi kan blåse nytt liv i kasserte gjenstander. Ja, og det er en fin måte å tilpasse rommet ditt med unike, håndlagde stikker. Nøyaktig. Jeg synes det gir karakter og viser et engasjement for bærekraft. Jeg er enig. I tillegg kan det være morsom aktivitet å gjøre med venner eller familie. La oss brainstorme noen prosjekter vi kan jobbe med sammen. Jeg vil gjerne samarbeide. Det høres ut som en fantastisk idé. Jeg gleder meg til å se hva vi finner på. Det kommer til å bli en morsom reise med kreativitet og innovasjon. Leksjon 21. Astronomiske oppdagelser. Den heliosentriske ideen var revolusjonerende, og en annen astronom gjorde noe viktig arbeid som støttet den. Ja, det er fascinerende hvordan Copernicus og senere astronomer endret vår forståelse av universet. Absolutt. Funnene deres utfordret langvarig tro og åpnet døren til moderne astronomi. Jeg er enig. Det er utrolig å tenke på hvor langt vi har kommet i å forstå vår plass i kosmos. Ja, og det er interessant å lære om observasjonene som førte til disse banebrytende teoriene. Nøyaktig. Oppdagelsesreisen i vitenskapen er fylt med utfordringer og triumfer. La oss utforske mer om disse historiske figurene og deres bidrag til vår forståelse av universet. Det høres ut som en flott plan. Jeg er spent på å fordype meg i astronomiens verden. Jeg kan ikke vente med å avdekke mer om disse fascinerende oppdagelsene. Leksjon 22. Gangbare byer. Det er enkelt å navigere til fots i mange europeiske byer. Layouten er ofte designet for fotgjengere. Definitivt. Turgåing lar deg virkelig oppleve kulturen og atmosfæren på stedene du besøker. Ja, og du kan oppdage skjulte perler som du kanskje savner mens du kjører. Absolutt. Det er noe spesielt med å spasere gjennom brosteinsgater og nyte lokale severdigheter. Nøyaktig. I tillegg er det en fin måte å holde seg aktiv mens du utforsker. Jeg er enig. Å gå gir deg også sjansen til å stoppe og ta bilder når noe fanger oppmerksomheten. La oss sørge for å planlegge vår neste tur for å inkludere mange vandreturer og opplevelser. Det høres perfekt ut. Jeg kan ikke vente med å fordype meg i den lokale kulturen. Det kommer til å bli et utrolig eventyr. Leksjon 23. Partnerskapsdiskusjon. La oss snakke om kontraktsvilkårene. Jeg tror det er viktig å sikre at vi begge er på samme side. Sikker? Hvilke spesifikke punkter bekymrer deg mest om partnerskapet? Jeg vil gjerne klargjøre overskuddsdelingsmodellen og ansvaret vi begge vil ha. Det er en god start. Klare forventninger vil bidra til å forhindre misforståelser senere.
Nøyaktig. Det er viktig at vi skisserer våre roller for å sikre ansvarlighet. Jeg er enig. La oss også vurdere hvordan vi skal håndtere potensielle tvister i fremtiden. Ja, å ha en plan for konfliktløsning er avgjørende for et sunt partnerskap. La oss ta oss tid til å gå gjennom hvert aspekt grundig for å sikre at vi dekker alt. Jeg er glad vi diskuterer dette. Åpen kommunikasjon er nøkkelen til å bygge et sterkt fundament. Leksjon 24, menyanbefalinger. Har du noen anbefalinger på menyen? Jeg gleder meg til å prøve noe nytt. Sushirullene her er fantastiske. Jeg anbefaler den krydret tunfiskrullen. Det høres deilig ut. Jeg elsker sushi, og prøve lokale spesialiteter er alltid en godbit. Absolutt. Friskheten til ingrediensene gjør en slik forskjell i smaken. Jeg er enig. La oss bestille et utvalg slik at vi kan dele og smake på forskjellige retter. Ja, på den måten kan vi nyte en full opplevelse av hva restauranten har å tilby. Jeg gleder meg til å se hvordan hver rull presenteres. Sushi er alltid så kunstferdig arrangert. Ja, det er nesten som et kunstverk på en tallerken. La oss sørge for å ta bilder også. Definitivt. Dette kommer til å bli et minneverdig måltid. Leksjon 25, organisert rom. Det høres ut som det, men vi vil i det minste ha en ren og organisert plass når vi er ferdige. Absolutt. Det er alltid tilfredsstillende å se alt på rett plass. Ja, og vedlikehold av organisering kan virkelig hjelpe oss å finne ting lettere i fremtiden. Jeg er enig. Det skaper også et mer behagelig miljø å jobbe og slappe av i. Nøyaktig. En ryddig plass kan forbedre produktiviteten og humøret vårt betraktelig. La oss gjøre det til en vane å rydde opp regelmessig for å holde ting håndterbare. Det høres ut som en solid plan. Konsistens er nøkkelen til å opprettholde orden. Ja, og det vil gjøre prosessen så mye enklere i det lange løp. Jeg gleder meg til å nyte vår oppfriskede plass. Leksjon 26, helgeferie. Jeg kan nesten ikke holde begeistringen for vår kommende helgetur. Det føles som den perfekte flukt fra våre daglige rutiner. Absolutt. Jeg har gledet meg til dette i flere uker, og forestilt meg alle eventyrene vi skal ha sammen. Har du tenkt på hvilke aktiviteter vi bør prioritere mens vi er der? Jeg ønsker å få mest mulig ut av tiden vår. Jeg tenkte at vi skulle utforske de lokale stiene, og kanskje til og med prøve litt vannsport hvis været tillater det. Det høres fantastisk ut. Jeg kan allerede se for meg at vi går gjennom vakre landskap og nyter den friske luften. I tillegg bør vi definitivt sette av litt tid til å slappe av og nyte naturen. Det er viktig å slappe av også. Nøyaktig. Å finne den balansen mellom eventyr og avslapning er nøkkelen til en minneverdig tur. Og la oss ikke glemme å ta mange bilder for å fange alle disse fantastiske øyeblikkene vi deler. Selvfølgelig. Jeg ønsker å dokumentere alle morsomme opplevelser, slik at vi kan se tilbake og mimre om denne turen. Leksjon 27, sammenkoblet verden. Det er liten tvil om at verden på en eller annen måte har blitt mer sammenkoblet gjennom massekommunikasjon og teknologi.
Jeg er helt enig, det er fascinerende hvor enkelt vi kan dele ideer og kulturer over hele verden nå. Absolutt. Måten informasjonen reiser umiddelbart kan virkelig endre perspektiver og fremme forståelse mellom ulike mennesker. Det er som å ha et vindu inn i andre kulturer rett fra stuene våre, noe som gjør oss mer bevisste på globale problemer. Og denne sammenhengen oppmuntrer også til samarbeid om løsninger på disse problemene, noe som er utrolig viktig. Ja, det gjør meg optimistisk med tanke på fremtiden, vel vitende om at folk kommer sammen for å takle utfordringer. Det er utrolig å tenke på hvordan disse fremskrittene kan føre til positiv endring hvis vi alle jobber sammen. Akkurat, og det er vårt ansvar å bruke disse verktøyene klokt og fremme vennlighet og forståelse. Det er et godt poeng. Hver av oss kan bidra på vår egen måte til å gjøre verden til et bedre sted. Leksjon 28. Pakke klokt. Så jeg burde ikke pakke for mange antrekk til turen da? Det er godt å vite. Nøyaktig. Det er best å velge elementer som kan mikses og matches, noe som gir allsidighet uten å overpakke. Det gir perfekt mening. Jeg sliter ofte med å bestemme meg for hva jeg skal ta når jeg bare kunne holde det enkelt. Høyre. Noen få nøkkeldeler kan gå langt, og det frigjør plass til andre nødvendigheter som toalettsaker eller snacks. I tillegg gjør det lettere å bære alt rundt, spesielt hvis vi skal flytte fra sted til sted. Definitivt. Det siste vi ønsker er å bli fastlåst av tung bagasje mens vi prøver å nyte eventyret vårt. Jeg begynner å tenke på antrekkene mine med en gang, med fokus på komfort og praktisk. Flott idé. Og ikke glem å sjekke været slik at du kan være forberedt på eventuelle overraskelser. Godt poeng. Jeg skal sørge for å pakke lag, bare i tilfelle temperaturene svinger. Leksjon 29. Farmfugn. Det er mange ting å gjøre på en gård, og jeg ser virkelig frem til opplevelsen. Det kommer til å bli så gøy. Moren hennes er en god kokk og vil gi oss noen deilige hjemmelagde måltider. Jeg kan allerede forestille meg de ferske ingrediensene rett fra hagen, og jeg gleder meg til å smake på alt. Nøyaktig. Det er noe spesielt med spisemat som er dyrket og tilberedt der. I tillegg kan vi hjelpe til med gjøremål, noe som vil gi oss en ekte smak av gårdslivet. Jeg elsker den ideen. Det vil være en fin måte å få kontakt med naturen og lære noe nytt sammen. Definitivt. Og det vil være hyggelig å ta en pause fra våre travle liv og nyte enkelheten til gårdsaktiviteter. Ja. Jeg tror de fredelige omgivelsene vil være forfriskende og forringende for oss begge. Jeg er spent på å lage noen fantastiske minner i løpet av tiden vår på gården. Leksjon 30. Deilige anbefalinger. Jeg anbefaler på det sterkeste å prøve butter chicken når vi går ut på middag. Det er en av mine favoritter gjennom tidene. Det høres deilig ut. Jeg har hørt gode ting om det, men jeg har ikke hatt sjansen til å prøve det ennå. Du vil ikke bli skuffet. De rike smakene og kremesaus er bare fantastisk, spesielt med nån. Jeg kan nesten smake det allerede. Hvilke andre retter synes du vi bør vurdere å bestille? Vel, hvis du er i humør for noe krydret, er lammekarrien også fantastisk og passer godt med ris. Jeg elsker lam. Jeg vil definitivt ha det i bakhodet når vi ser på menyen.
Og ikke glem forrettene. Samosaiene er sprø og fylt med salte poteter og erter. NAM. Jeg blir sulten bare av å tenke på all denne deilige maten vi skal ha. Det kommer til å bli en fest, helt klart. Vi bør også spare plass til dessert. Mango lassi er et must-prøve.